President, mitt spørsmål går til utviklingsministeren. I sin redegjørelse I går om Afghanistan sa utenriksminister Jonas Gahr Støre at norsk bistandsinnsats må kunne justeres I tilfelle utviklingen går I feil retning. Det et synspunkt Høyre deler. Etiopia et land der menneskerettighetssituasjonen stadig I forverring, og det siste året har vært spesielt ille. Antiterrorlover brukes mot opposisjonelle. Det siste tiåret har ingen land fengslet flere journalister enn Etiopia. Det pågår et stort tvangsflyttingsprogram av 1,5 millioner mennesker, for å bruke noen eksempler. Dette godt dokumentert både gjennom FNs menneskerettighetsråds rapporter om Etiopia, som uttrykker en svært kritisk bekymring, og også NORAD bekrefter problemene. Storbritannia har økt sin bistand til Etiopia, en politikk Høyre har gitt klart uttrykk for at vi dypt uenige I. Sverige og Finland har derimot stoppet det meste av sitt samarbeid med Etiopia på grunn av situasjonen, og sammen med Kanada så tar våre naboland nå en fullstendig gjennomgang av sin politikk I forhold til Etiopia. USA uttrykker dyp bekymring for situasjonen I landet og gir I motsetning til Norge ingen direkte budsjettstøtte til Etiopia. I denne situasjonen så bestemte den norske regjeringen I mars å tredoble bistanden til Etiopia fra 200 til ca. 600 millioner kroner I året, og det kommer til å gjøre Etiopia til en av våre aller største bistandsmottakere. Og spørsmålet jo, hvorfor økes bistanden med flere 100 millioner kroner til et land der utviklingen åpenbart går I feil retning på flere områder, når utenriksministeren sier at bistanden skal kunne justeres og reduseres dersom utviklingen går I feil retning? Statsråd Heikki Holmås, som for øvrig ønsker oss velkommen til sitt første møte med Stortinget I den muntlige spørretimen, og vi ser frem til et godt samarbeid. Holmås, vær så god. Tusen takk skal du ha, president, og takk for spørsmålet til representanten Ine Marie Søreide Eriksen. Og jeg vil bare si at en av de tingene som virkelig opptok meg tidligere som stortingsrepresentant, som medlem av kommunalkomiteen, var jo nettopp flyktningsituasjonen fra Etiopia. For det ingen tvil om at menneskerettighetssituasjonen I Etiopia alvorlig. Det bakgrunnen for at Norge tar imot omtrent halvparten av de folkene som søker om beskyttelse nettopp fra Etiopia. Tilbakemeldingen fra flere organisasjoner, inklusiv fra FNs folk som jobber med menneskerettigheter I Etiopia, klar på at menneskerettighetssituasjonen I Etiopia ikke god. Det også bakgrunnen for at når regjeringen vedtok å trappe opp støtten til Etiopia, fordi Etiopia et av verdens fattigste land, der det mange mennesker som flere år har vært rammet av tørkekatastrofer og på andre måter av underutvikling, så har vi bidratt til Etiopia sin utvikling, fordi at den har gått I positiv retning når det gjelder økonomisk vekst, og sørge for at flere mennesker får muligheten til å få bedre liv. Det ønsker vi å støtte opp om, og det noe som norske organisasjoner blant annet har lang tradisjon for å bidra med. Men når vi trappet opp utviklingsbistanden til Etiopia, så var det samtidig helt naturlig for meg å ta opp både med menneskerettighetsorganisasjoner og især med myndighetene I Etiopia, når jeg var på besøk der noen uker tilbake, nettopp menneskerettighetssituasjonen og hva som kan gjøres for å bidra til å forbedre den. Så vi underskrev en politisk avtale, en såkalt MOU, eller en Memorandum of Understanding, som nettopp tar opp I seg den politiske dialogen. Den kommer til å handle om energi, den kommer til å handle om jordbruk og utvikling av jordbruket, og det som handler om skog og satsing for å ivareta skogen I Etiopia, og så kommer den til å handle om menneskerettigheter. Og jeg inviterer, senest I går hadde jeg møte med den etiopiske diasporaen for å diskutere hvordan kan vi jobbe videre med dette. Eriksen Søreide til oppfølging. President, jeg veldig glad for å merke meg en mye mer ydmyk holdning til dette spørsmålet fra Holmås enn hans forgjenger. Hans forgjenger Erik Solheim brukte stort sett det meste av tida hver gang opposisjonen tok opp dette veldig viktige og vanskelige spørsmålet på å avfeie menneskerettighetsbrudd I Etiopia som såkalt løse påstander. Jeg veldig glad for at Holmås inntar en helt annen holdning. I april I år så sa utviklingspolitisk direktør I Utenriksdepartementet Hege Hertzberg følgende I et debattmøte I Polyteknisk Forening, sitat, «Det utrolig hva Senavi får til. Han en type
knappe leder Afrika trenger. Skal vi la være å støtte at millioner av etiopiere kommer seg ut av fattigdom fordi menneskerettighetspolitikken hans er håpløs? Sitat slutt. Jeg synes det gir uttrykk for et meget spesielt syn på menneskerettigheter, der det oppfattes som en luksusvare som vi i Vesten kan bestemme hvem som skal få ta del av. Og spørsmålet er jo om Holmås er enig med sin utviklingspolitiske direktør at man så enkelt kan se bort fra menneskerettighetssituasjonen og brudd på menneskerettigheter i Etiopia. Statsråd Holmås. Det er ikke det jeg oppfatter at direktøren gjør. Hun sier at menneskerettighetssituasjonen er håpløs, men at vi likevel bør satse på utvikling for de fattigste i landet. Det er en linje som jeg støtter. For vi er nødt for å jobbe systematisk for å forbedre menneskerettighetene i alle land. Det finnes ingen unnskyldning, etter min oppfatning, for å ha grove brudd på menneskerettighetene, drive med tortur, drive med forskjellige former for overgrep, undertrykking av mennesker som gjør at de drives på flukt. Det finnes det ingen unnskyldning for. Dette er grunnleggende menneskerettigheter som jeg mener må ligge til grunn i ethvert samfunn. Samtidig så mener jeg at bare fordi at et folk ledes av et styre som er autoritært, så kan ikke vi la være å være med på å backe opp under de folkene sin mulighet for utvikling. Og det er det jeg mener, det er den balansegangen og det dilemmaet vi er nødt for å håndtere på en best mulig måte. Jeg mener at vi gjør det fra norsk side i dag. Jeg mener at vi gjør det gjennom den politiske dialogen som vi har, der vi tar opp menneskerettigheter hele tiden, men der vi også sørger for å backe opp under utviklingsstrategien.